Welcome to Solberg Extreme Show. Yeah.
Thank you.
Det blir det här på dagen. Ja. Det blir det här. Ja, nu kommer de inte kämpa. Thank you.
fornøyd. Vi har kjørt alt vi kan, og nå nervene dere. Jeg ser frem til en fest, jeg lover. Var det lange hopp, eller? Hoppet vi langt?